Jesus, takk for at vi kan komme inn her i kveld feir. Takk for øyne og kvann som kom inn her. Og takk for at i kveld så er to øyne her. Du ønsker å møte dere, du ønsker å ta oss og gjøre noen med ut til felsje feir. Så jeg holder an til i Bibelen om at du åpner hjørster i kveld. Du måtte også hjelpe meg at formidle til som du ønsker skal komme frem i kveld. Da ber vi bare om i tynne navnet. Amen. Takk for lovsanger. Takk for Jondelt og Øsne. Rævlig godt. Du er så overfor. Ja. Så til min fremmedgjør at du har kunnet stande i kveld og tosset til tekken. Og nå var jeg kjørlig, det som blir ikke så kjøkken ikke. Så jeg var ikke med alle kjenner meg, så jeg også kunne kanskje bare begynne ved at fortelle jeg synder om meg. Og gjør så et powerpoint, liksom. Ja, jeg heter Marianne Abrahamsen. Jeg ønsker å gå mål, og så bygger vi vår oppvaksen under Gøteøyet, og som kjent som bygden man bare kører jøkken av en kjeldene. Ja, og til daglig så jeg lærer å følge bakken, beste matchen. Det alt og taler det til å gjøre spennende. Og frem til her, så jeg passer av ungdomsløsene her i kjeldene. Så två om undstingen, Jesus och ungdomar. Så det är fantastiskt att kunna passa ungdomsarbeten här. Och som det kan vara så tja, så har vi en kvittan tjejk och ett andro som är så heldig att slippa att giftas vid om några månader. Så det är väldigt spännande. Ja. Så om du känner mig än så aldrig kan säga att nu vet jag att det går så också om mig. Så nu håller vi igång för att vi är till det här som är och god. Här är det skämman till dig under kvällt. Ja, så jeg var ikke med året her for 2 weeks siden. Så ikke vi ikke var ikke møte, men tar jeg kvalitet hele igjen. Det er godt møte. Gå til hele. Hvis ikke har sånn, så er det affære YouTube, kjelda nettverk. Og grunnen til å nevne etter til tog at jeg alltid er noe så godt i trav i det som jeg egentlig sier. Det blir ikke ganske sånn weird på det som han sier. Han tar seg med noe annet om etter vi er med noen. Her har jeg noe lengt tog. Jeg vet ikke kvöld, men så helt han en liten enda, liksom, da han også lytte. Og til alle som skulle umynda hvordan liten pastor er avløkene akkurat liv er her og hjørne. Men allikevel, selv om akkurat liv er så stort her imot til avløkene, så har vi vært her, avgjørende vi tar her, når jeg kan si. Og så er det bare en avgjør som vi tar her nye hjørne, som avgjør för vi skulle bruka åkara ävenlöjka. Och sjående, det är det största och det som kommer först och främst till att tacka en ävdjur att följa Jesus. Men, hos vid så liv åkara liv efterföljande till vår ösning när jag säger. Och inte bara för att hon själv, men ösningen för att ta in undan om bakom. Och det är det som är för att ta oss som en kväll. Som kväll händer så att nå frälsna. Så dit, jag har sett mig en nyskrift. Moira som Jesus, minne som er. Ja, og jeg var ikke noe sånn ganske, ok, minne som er. Men det som jeg mener er at som mennesker, så vil dere holde troa etter til som har mennesker å bjøre etter. Det kan være sint, eller rundt i venner i muskonsle. Ikke noe kan det, altså, bæktale, likva, stjæle, og så videre. Men Jesus sier vi også, og i Lukas, kapitel 9, vers 7, vil anker komme at noe mer, må han er nok til seg selv, og daglig teke opp krossen og fylke mer. Så til evig landet hender ned synden, og jeg ser ikke vennene, som Jesus spyr dere, det er ikke av dere. Det som nødde vi etter, det som holder vi tro etter. Og det som vi heldig så skulle gjøre kvendt, er å vende dere til hans her, fylle dere ved hånden, og tro etter at du har møyre som han. Så det ligger til som vi, for å komme nærmere innan her i kveld. Men jeg har en disclaimer, det er ikke sånn det er ikke at vi skal bli perfekt. Det er som mennesker, det kommer vi unge til å bli. Vi kommer til å gjøre feiler, og vi kommer til å skrive avgjøret til høyre. Men det er også om at selv om vi ikke kommer til å bli perfekt, så lever vi sammen med Jesus, og vi ønsker at vi har hånden frem med at jeg mynte dere. Så vi kommer komma lyckas honom en morgon. Ja.
Så hvis vi lukker for at vi begynner, vi har ikke slått opp, men det sender i et eller annet rådbrann kapittel 6, at vi som omvitter vi synd, at vi tar at vi blir frelst, så skulle vi dodge fra syndene, og ikke lette henne roa og lykke med dere. Så, da sier jeg at vi kommer ikke til å bli perfekt, men som tryggvande, så øyer vi at holde dere røyne fra synd. Og, ja, og i 4. Petersbrevet, kapittel 8, vers 15-16, her stender, «Etter henne høyleie, som kallet etikken, skulle tid øyne være høyla og i ødlån etter etikker. Du skriver i tid skulle være høyla, du i høyla vår.» Så, «Møyre som Jesus.» Hva Jesus? Jo, vi leser her at han høyla vår. Jesus, han levde, og han gjekker av hjørnet, og i vidt rett var. Og han syndet ikke øyne av det. Jesus, han var pura utan synd. Så jeg vil si at Jesus, han umynden av høyla løyga. Og det som Bibelen så sier her, at vi til øyne kattler til at livet høylagt. Så, og året høylagt, eller enskån holy, det mest med landa, to be set apart, eller for God. Det vil si at akkurat som Jesus levde sitt liv til han djekker, så vi kattler at livet vekk fra øyneløyga, eller øyneløyga. Så man kan si at møyre som Jesus, eller møyre som høyneløyga. Men hvordan gjør man så til? Og jeg kan bare si at man vet at det er vel. Det er så at okay, man blir frelster, og så alt som hun har sin datter. Frelsen, hun utkjøpes. Det ikke vi kunne gjøre at Jesus, han gjør det fullkomne verset, da han døde av krossen for akkurat synder. Man kan si at vi blir rett og styrt, eller trygg øyne. Og det stender oss at da vi så tek mot frelsene, så gjør vi noen skapninger, og holder enden til oss nå, bygg i åkken. Og han gjør oss en sender til åkken til hjelper, men han gjør ikke alt arbeid for oss til å være. At Lujas Jesu, det er noe som vi selv må strømme etter. Så, ja, man kan si et eller annet, og det var ikke så hørt da man sier at frelsen, hun er der utkjøpes, men det følger Jesu, det kostar där allt. Så som vi läser i Janne, här vid här, i Lukas kapitel 9, vers 3, och han säger vid alla, vill onkel komma att nå mer, och han är nokta sig självan, och dagliga täcka upp krossen och fylla mer. Det vill säga att det är nokta hållte, och synderna, och ta ring och vänner och svår, som hållte vill tro efter. Det är som vi ska är nokta och lägga fråga om. Och ja, man kan se att det kostar, men det är 100,000%, det är värst. Och jag kommer att smörja nata, men jag kan bara se från mig själv under min egna liv att livet här var livet närsamma Jesu, det är fantastiskt. Det är inte alltid nämna, men det är så gevande. Och det är det som vi drar kattla er till, som tryggvand. Och nu säger jag gott nog till er väl att bli omöra som Jesus. Men det är väl, så vi måste täcka åter och åter och åter. Så väl som vi måste hålla fast vid allt livet. Då är jag följdes vid Jesus och blir jag mörd som han till en tillgång. Ett lammagasjön process som händer så långt som vi lever här i hjörnet. Alltså jag frågar dig att vi blir frälst och till vi dödja och kommer till himmels. Och jag tror att vi kommer unga att bli perfekt. Tog i vid er människa. Så jag heter också ringt att säga okej, okay, gör det och så om 3 veckor. Så är det som Jesus. Eller så. Men jag har inte att lägga som kuggade ner i 3 punkter. Och så kommer jag hjälpa till här att ta in löj att komma lyckas Jesus en morgon. Och att leva tvitt liv i hela vägen. Så nummer 8. Jag vet inte om det ser livraskande, men det är väl Guds ord. Okej, hvis vi tar ett döme. Hvis vi säger att jag hade att fruje, han är supercool.
Han talade till Echo sista veckskiftet. Och det var bara mega cool, han dörde väl. Och så hade jag snitt att han plejer gänga kjeldene, men det är cirka det som jag vet om han. Känner jag inte ordentligt, men jag blev som han. Då hade jag suttit att det kan jag inte ordentligt. Det var inte snitt om han. Först må jag känna han. Jag vill just med honom. Och lära mig om han. Faktiskt vita allt om han. Och jag ville bli vackra som han. Och bara bli för sig. Snart oss för att vinda inte där. Men det var bara döme. Men det säger ganska socialt. Att vi kunde inte bli vackra som en som vi inte känner. Vi må känna Jesus. Vi må veta hur han är. Och vi må veta vad han gjorde. Och hur han uppfördes då han gick ner i hjörnet. Och nu har vi Sverige att vara med på hur man gör det här. Och här i hånden. Hur Jesus är, vad han gjorde och så vidare. Det är allt dokumenterat. Och i Bibeln. Så vill du lära Jesus bättre känna. Läs Bibeln. För nu har vi sagt att han är höjlaver. Men han är så rädd att möra. Han är kärleksfotlor, Amy och Gud, trofast och rättvis. Så vi gör så jag kunde bli vi. Men det här kommer till att läsa om allt om och i Bibeln. Och ju mer vi vet om han, ju mer vi skiljer och känner han, ju mer kommer vi att bli som han. Så vi må välja och vi må räfesta att se att hon nyer, öppna Guds ord och läsa det. Och så må vi dessutom halta och kom till det. Jag har inte att läsa det, men så må vi känna det, täcka det till och kom. Och praktisera det för att det ska bli avväxt i alla livet. Ja. Så punkt nummer ett. Det här är, vill jag lära Jesus bättre att känna. Så läs Guds ord. Och nummer två. Det är, väl ivergivelse till Gud. Så som sagt, så kostar det oss. Att bli vara mer som Jesus till att göra en utslutning av ivergivelse till han. Vi läser i Romarbrevet kapitel 12, vers 1-2. I använder kun två bröder, vi misskun Guds, att bära fram likantikare som levande, höjlagt, gode, domligt offer. Hetta är andaliga gudstyrskantikare. Och bär det inte är som händer öld, nej, vi är omskapt, vi ändrar nu kan sinnesstickare, så till kun röjna vad vilja Guds är. Ett goa, domliga och fullkomna. Ja. Vi läser här att åkara tillbjudan till Gud till ivergivelse. Ta vid, ivergiva åkara likan till ansära och åkara loj. Och det är nu i köjs att ta man lyckas som offrar sitt liggande till Gud. Alltså missar man alla goda och alla spännande som annars jag kunde haft. Nu tar jag läsa till er vid att börja liggande fram som offer. Men jag vill säga till er helt och att det är fantastiskt att kunna ivergiva allt till Gud. Det är alltså hans frigörelse som affär är att man vet att man lever sitt liv för han och i tjänst för han. Och att man känner att man är löddra av honom. Det är bara alltså, en frigör och alltså, en slående exempel som Heimer Altren kan göra det. Och ja, så jag vill helst sagt att det var signa att kunna utgöra att ta hela till Gud. Det är dags som inte tusen och utav själv och ska uppnå en vecka. Men kvant det är, ska han så helter bara utgöra att ta hela till Gud. Till det, till det och till allt. Och så kan så kvila tryggt och i att han har tryggt alltid. Och att han ser att han för tryggt liv där det bara går. Så ja, man kan se att utgivelse det kostar. Men man får sådana möjda och det är sådana bättre än det som du ganska helter att du missar. Och ett annat som man också kan se om utgivelse och det är att hålla sig när gode. Det sender Galaterbrevet 5 og vers 16. Det har vi just nu her. Leve og i andan om, så fullfører det ikke gjerne holdsens. Så ta vid
yfirgjev okkon og halde okkon nær gode, så gjør det okkon stersk, så vi bedre klarer at standa i møte, gjernt, eller ta oss ja, sintlig om liston. Så tøy skal vi velja at yfirgjev okkon til god. Og så har vi sett et tredje punkt, og det vel at gjør opp vi sint. I Romarbrevet, kapittel 6, vers 8-2, her leser vi: «Hva skal vi ta sida? Skal vi holde frem i syndene, for at nøyen kan være til større? Men igjen så, vi som gjorde deg fra syndene, hvordan skal vi ende livet igjen?» Så ja, Gud, han fyrer oss om alle våre synder. Men det som leser her, at det ikke en grunn til at la vi er livet synd. Så som jeg nevnte, så vi jo deg fra syndene, da vi takker med oss til Jesus. Og så skal vi ikke leve uen, men vi skal leve vekk fra synd. Så jeg sier, hva var det som skyldte oss fra Gud av første hand? Det var synd. Og Gud, han tåler ikke synd. Til å si at ta synd kommer akkurat løv, så vil det ha noe nye, det vil ha noe vekk fra godet. Og til det som Satan i sin bil, han vil altså kjempe, han røyner å ha det så lenge vekk fra godet, som mulig. Og til han bruker syndene mot det, selv om du lenger sånn hever blir god om fyrtjøring, så kommer han der, liksom, helt du tog en samme synd i kveld. Minst du at det som tog gjørst? Minst du alle feiler som tog gjørst? Så är vi alltid liksom röjna att ta det väck från gode. För han vill inte att du ska leva honom där. Men Bibeln säger i första Johannesbrevet kapitel 8 och vers 9. Jotta vid syndrockare är han trofastor och rättvisor så han fyrger och syndnar och röntsar honom från alla och rättvisor. Da jeg kvalitet til det sørste vi, så tås han oss om etter vi sint, og sintet for utgjøving, og her har han en skuld på meg faktisk. Det har vi ikke det, men det er bare uminnet å tenke om det. Han sier at liksom, da vi kommer til god, vi gjør akkurat skulde, så det er god da, og han fyrtgjøver dere. Så da vi har blitt god om fyrtgjøving, og han er fyrtgjøver, og han er rønset, så tänkte jag att jag hade många mening att okej, tack för det. Det var skulle ha vi att. Till ifrån gode så är det inte skull. God han kastade glömskorna här. Det väck ifrån gode. Och nu är det så igen, men i hela var så gott. Leila och en mäknar ung kvinna i sakerna. Hon tog sig en omakret här. Vi lyckades döma och snubb synd. Att synd tillgör som skrälle. Och god han är skrällmaren. Och vi skulle säga att jag bara samlar mig upp skräll. Jag har sådana synder med livet. Och nu är jag inte så god kom bara och tack detta fram mig. Så kommer god i skrällbilden. Kommer han till synderna eller skrälle. Och till vita. Kanske så skrällbilden att han färre av brännestöjna. Här skrälle blir bränt. Så tals jag att ta ett tog, djäv och god. Ta ett skräll, ta ett synd. Og han tenkte at vi gjør brennestøyene, her er vi brent, så er det ikke til meg. Det er oppløst, det er vekk i fri gode. Så om Gud, han glemmer til henne sint, han fyrer til henne sint, hvor skal du holde fast i henne? Toi, sint, det er bare en forring, vi tøyner tilgang, eller tøyner prosess, å vekse tattere av gode, og komme at lydgjøst honom møyre. Så, det var mitt nummer 3, at velja at gjør opp ved synd. Så, dette gjør opp med så 3 punkter. Og som sagt, så er dette, det er veldig brøtt, og det er ikke altså, quick fix, altså, som jeg sier, det er ikke jeg virker svært som Jesus. Det er at blod av morgen som han, til nek som stresser alt livet. Og så det är mer som att här vet vi att hon är loj. Att hon är färsam vid Jesus. Och nu var ju inte så att döma det. Men det har kommit till mig med en fyra gånger. Och hvis vi säger att akkurat nu för tiden så
tror faktisk også var venn, ja. Men det ikke alltid. Men hvis jeg sier, ok, jeg ætler meg å komme i rutlinger og form. Altså, jeg ætler meg å få kjempe muskler. Hva skal så til? Jo, det skal faktisk nok så nekt til. Først så skal jeg venn, og jeg skal venn ofte. Jeg skal venn hardt. Men det helt ikke nok. Jeg må ete rett, jeg må sove nok, drikke nok av vattnet, kanskje til jeg synes det kreatin eller noe selv. Og så tar jeg just her inn og tog. Så blir jeg sånn, ok, min muskler vekser. Og så lenger jeg, ok, det er nok sånn nok. Det er nok størst av det. Jeg kan så bare, ok, nå er det nok, nå er det ikke. Hadde jeg klart å holde min form, ta. Det sier seg ganske kjølt, de vet det. Så man steker av venner, og så ganske, ok, vi dropper noen sånne møten for å kjøpe pizza, så kjøper vi ikke, og så er det flere former enn oss her vi. Så om du skal holde til en god fitnessform, så må du holde fast ved at du ser tingene i etterrett, og venner deg, og venner hans, og så videre. Og så ser det oss vi akkurat tilgang til å komme lykast Jesus. Det krever at du blir vi at velge han, og at du blir vi at søke han og lese hans råd. Du veler at jeg har nok til deg selv, takk opp krossen, kvendte, og at du strømper å holde deg borte fra sint, men helder at livet er i høyelig. Så, ja. Jeg var ikke glad hva jeg sier etter vi også nå, eller hva jeg er. Kanskje at jeg også synes som ok, men hvor skal jeg bli mer som Jesus? For det så viktig og legal. Til mitt liv kan jeg ikke gjøre som jeg vil. Ja, det er gode spørninger, så det sitter vi til. Men vi leser i Hebreerbrevet 12 og vers 14. Stevne etter frie vi ødel og etter høylagjøring. Tøy, utan hæna skal ånden sudja herra. Utan høylagjering skal ånden sudja herra. Og høylagjering, det vil si at vi blir gjort med å høyla, som jeg står og sier om Janne. Så det vil si at utan høylagjering, eller man kan si at røynløyga, så stender det her at så skal ånden sudja herra. Ut fra her vil jeg si at ta vidt strømpe etter høyleløyga, så spekler vi Jesus ut til andre mennesker og gjør noen bare hvordan vi er og er et bord. Så dere et bord kan løye mennesker tatt at Jesus ta vidt røyne og blir løyga som han. Så tar vel han suggest etter vi dere et bord. Så som jeg nevnte i begynnelsen, så hvordan to livet til et liv, det kan komme til å ha avgjørende tøytning for åkeren rundt om til. Og jeg har jo et sitat som kanskje du har hørt før, men jeg har litt erølge siden det er rannsakende. Anse etter hvordan to livet til et liv, til to er den øyneste bibelen, i samme vantskikvende, nærkene du kommer til å lese. Wow. Som tryggvande så blir vi til å uimynden av kristendommen og hva Bibelen sier hva som er for øren vant tryggvande. Om vi vilja det, et la oi. Og her tar seg Bibelen også om til at vi er en enge og til at vi er gode enge Kristus. Og nå var jeg ikke man kan kalla meg selv en parfumentusiast. Men jeg elsker parfumer, og jeg gir mer enn jeg kan du klare å komme og bruke. Men jeg har alltid for å si at jeg har nok skal ha luktsans, og ta er kjæve i åkken et langt gang forbi, og det lukter bare for vel. Jeg klarer nesten ikke alltid om jeg spyrer hva parfumer jeg bruker. Jeg var ikke mye spørsmål til noen gang. Men det lukter bare så vel. Og så vil jeg tenke at jeg er imot til at du kommer akkurat stedet, og altså, det lukter bare litt. Altså, det er også bare og bare vekker fra. Og det som er mønnevis når jeg lønner å si, og det som gjerne ganske skal rannsake åkken i kveld, det er i fjøre mennesker. Jeg tror jeg er et bord til å ta tilsjekkjende, og så er det ganske
Jag spår sånt. Han är rock, han är rock skärligt. Jag vill inte ha det här. Eller han ska. Jag spår sånt också väl. Kanske rätt för en performa. Middel jag talar så han det. Eller är du en ätbar mår hinvägen? Jag luktar inte så väl. Jag vill köra det. Att det köra det här för mig. Tvete jag. Det kan vara. Du är skickvande. Och du, men alltså du huxar ganska snyggt om det här. Eller? Du lägger snyggt och ger till att göra smör som Jesus. Så löver jag dig. Det är fyllt vid synd. Du baktalar. Du löjer. Bannar. Du räcker fotland, aktar ytla. Du har sexuell synd och så vidare. Då är det sådja. Alltså visar att ta du just alls tingene som Jesus ikke at det blir nok så ringt til honom at skulle speklast i gjøkken til et land menneske. I mån til, hvis vi sier, ok, du lever et liv, her du ikke at komme lyd til Jesus enn mer. Du strømper etter at liv i høyla løyga. Så det er nok så godt å strøve det som Jan sier i høysene, at du tar seg pent, og du løyer ikke til å ta seg satt, og du bæktaler ikke, men du lytter andre mennesker opp, du andre ser positiv luften ut, og du praktiserer fraholdene, og så videre, at du strømmer faktisk etter at han er som Jesus, da er det det suttet, like som at da du strømmer etter at han er som Jesus, så satt han ut til nettbordet. Så jeg hadde låsanger til å kunne komme opp, det är för närskast en dag. Som sagt, det som är inte vi ödlans ner som jag sagt, det som gärna ska rannsäkra till att göra det kväll. Så eller jag så att jag att spyrja det något. Min spurningar till tydlig kväll är kvör uimint är stå av biblina eller Jesus. Släpper Jesus fram ett att speglas i tunn ättbordet. Hur ser vi här som tre punkter som jag nämnde? Vad är status att här i tunn liv i tunn? Att välja Guds år, evigelse till Gud och uppge vid synd. Och utifrån tunn och liv i varande löjtom vill så tunn ättbordet tre andra människor tattar ett Jesus ett lyckte. Om du ivast, så vill du nu täcka två vers helt sust som är ojst ofta har bil till god. Vi vill ju inte akkurat ner. Vi vill läsa i Salma 122, vers 3-4. Rannsäka mig god och känn hjärsta mot. Röjn mig och känn huxan mina. Vita om er jag vannlock och löj och löj mig hinn äviga vägen. Ja. Hetta vi ofta bil till god. Och ta hebrande som ursmära ting som inte lödd med tattare att honom. Inte lödd med tattare att leva höjlagt. Men hellre väck från god. Så god, han är inte sin hjälp av resan. Han är inte rätt löja det och att löja det den rätta, som vi läser här, den äviga vägen. Så du kan spela mera som han och låta människor tacka dig att honom. Så sitter du här i kväll och jag vet inte, bara ska man kanske också väcka när du räcker det. Du är frälst, eller frälster, men du känner ganska att det är okej. Faktiskt, ja, Jesus han är säkert så riktigt jag speglas i märbart nu, i munnen i ätbordet. Kanske ta er tror han etter hjemnån. Sint, som er kommet i midtelen. Du føler deg ganske lengt bort fra honom. Men jeg skal si alt det her. Det er bare 8 steg etter. Så er han her. I rett av to, så ikke jeg skal lette opp for det. At vi kommer be oss sammen i kveld. Så kjenner du det av der i hjertet noen. Et godt kattler av det. Så er det kommet frem. Vi tar en ungdomslag som sitter her. Tänk så, välja, välja fyrdekon.
og be oss her med dere. Det har også vært at du er her, og du også bare, altså, det er jo slags mening. Du er ganske, du kjenner ikke Jesus som du er personlig og frelse. Du er ganske hårst om han, men ja, jeg vet ikke. Men så kan jeg bare fortelle deg det her i kveld. Det er at Jesus, han elsker det. Han elsker det så nekk at han leser dødja og en rævlig an deia og en krosse for tøyne synd. Bibelen sier til lønnen og synden djever er deia. Men nøye gav av Guds evigt liv i Kristi Jesus. Så Jesus, han døg for alle dine synder. Alle som du nærkende gjør, alle som du nærkende kommer å gjøre. Så hettas tilkast, standa rettviser i fri honom, og få evigt liv. Så gåe, eller gåe til, hvis du ikke er Jesus, så lær kveld i kveld være. Kvölde har tilltäckt av första stiget. Och det är att jag kan övriga. Jag följde honom. Så jag har också för att ganska övriga av honom. Och för att vi kunde handla på det som blev sagt. Hvis det har rakt till. Så hvis du alltid bara röjs av honom. Så ja, så ikke at jeg vil gjøre det her i kveld, om vi alt bare blunda, og vi ikke hukker om den som stender i synet av, til at jeg er mellom te og god. Så får jeg at jeg vil gjøre det om jeg har løtt om, at jeg har hånden opp, om du ikke at jeg var Jesus og et ettersvær. Om du ikke sier vi han, at Jesus jeg vil ha møyre av deg. Eller om du ikke er kjør opp i synd, og at jeg gjør det alle godt. Eller om du først vil ikke at gjør det Jesus som tøynfrelser, og lov å ha noen inn i tøtt hjerte. Så om alle bare blunter en, og om akkuravisen her er to, så får jeg telle på et tro, vi har en enda til blunter, og så får jeg bjøret her av at akkurat hånden opp, og etter bare som et ettersvær til Jesus. Det er ikke ufyr nøkken øren, men bare med til Jesus. Så, åkt, Jesus, han elsker deg, og han ønsker at du skal lære en bedre han å kjenne. Tve, han ønsker at jeg har alle dine synder, og han ønsker å rønse deg og sitte til i frelse. Og tre, så går hånden opp med etter til. Takk, Jesus. Takk, Jesus, for alle hendene. Og takk, Jesus, for at du særst øyne kvønnen. Og du særst personen er etter fire. Og du kjenner øyne kvønnen, og du elsker deg. Du elsker deg så nekv, at du er yngste at jeg tar med noen ut ved og skyndene. Og Jesus, du kjenner dere gjørst. Du kjenner dere omstøver, og byr bare om at det kvølles masse rannsak. God, jeg biver om at du måske kjenne gjørst dere, måske røyne dere, og kjenne hoksene dere. Vita om vi er vannlokk og løy, og løy dere, hinn er vi av veien. Så Jesus, er det dere vi skal gjøre opp i kveld? Er det synd, eller er det dere andre som er kommet til den? Hjelp bare om bare at jeg gjør det til tøyne i kveld, og at handler på etter. Hjelp bare om at sødja, at livet, det handler mer enn bare om oss selv. Det handler også om å løye andre mennesker til tøyen. God, hjelp dere at vi har tøyen gøy i en. Hjelp dere at hver dag kan løye oss til her, enn mer, så to kan spekles i dere at vi er til andre mennesker. Ta vi er bare om Jesus. Så, hei du din hånd oppe her i kveld, så vil bare ikke komme frem. For det er synd, så kom bare frem på en av deg. Amen.